Velkommen til Frokost-TV. Den neste halvtimen så skal vi snakke om de siste sportsnyhetene. Vi skal snakke med Stortingets vicepresident, som har gitt ut sine memoarer. Og vi skal se litt nærmere på filmen om Edvard Munch. Men først skal vi se litt på dagens aviser. Vårt Land kommer kraftig ut og sier at Carl I. Hagen tar et endelig oppgjør i bokform, langer ut mot Bondevik. I Dagbladet så er det influensavaksinen. Beskytter mot hjerneslag og infarkt. Det blir sikkert spennende lesning å se hva som de har funnet på der. I Aftenposten er det unngås for 5000 kroner hjemme alene og vekterbransjen, som i realiteten her er fremme, som prøver å få reklame for vekterbransjen. Du får lov å ta Klassekampen, og de har svært billig av deg der. Ja, Klassekampen. De er opptatt av Lund-kommisjonen. Jeg frikjenner altså PST-realiteten og sier at det var et justismord når man klaget fordi at overvåkningspolitiet gjorde jobben sin på 50-, 60- og 70-tallet. Hvordan føles det å være programleder? Men det er alltid spennende, det. Du fikk ikke så veldig god tid på å forberede deg, men... Nei, dere får komme i karakter. Hvis du får kaste terning, hva sier du, Britta? Bakgrunn, ja, nei, terningkast, jeg synes det var... Ja. Tror ikke vi trekker oss lenger enn en firer? Firer? Ja. Du må stå opp tidlig. Ja. Bakgrunnen for at vi satte deg til å være programleder er jo dette oppslaget som kom i går om at du faktisk har fått tilbud om å bli programleder for et debattprogram som skal sendes på NRK 2. Hva var oppskredet altså her? Det som skjedde var jo at Geir Helgesen i forbindelse med pressekonferansen i går da boken din ble lansert kom plutselig bort og spurte Carl, hvis du får tilbud fra NRK 2 om å prøve deg som programleder, hva svarer du da? Og da svarer jeg, hvis jeg får det, så svarer jeg sikkert ja. Og halvannen time da jeg var oppe i den første sendingen i NRK, så var ryktene allerede rundt at jeg skulle bli programleder, og folk kom og sa, kjære kollega.